bygda. Vi har arbeidsinnvandrere som ikke har det, alle som ikke egentlig rett og slett får økonomien til å gå rundt. Og så ser vi en ny gruppe nå, og det er jo de som har fast arbeid, har barn, som ikke får økonomien til å gå rundt. På grunn av alt som øker samtidig i samfunnet. Da skal det handle om teknologiske dingser og hva som trendet i året som har gått. Og ikke minst hva vi kan forvente av 2023. Magnus Brøyn, det er det mange som er spennende på. Ja. Men du har med deg et helt arsenal her av duppedingser. Skal vi ta for oss hva som har preget året vi snart legger bak oss? Ja, vi skal med deg igjen. Kosa. Ja, og hva fikk du? Fikk du mye av dette? Det er jo så hyggelig å kunne komme hit, sitte her og oppsummere litt. For mange handler kanskje om å se noe av det man fikk, og så kanskje en del av det man ikke fikk. Ta en bilde ut av det. Ta en bilde. Ok, da kan vi jo begynne med noe av det jeg tror en god del fikk, og så kan vi jobbe oss litt igjennom. Det er jo første gang du har kommet sånn. Det er årets store julegaver. Det har vært for eksempel nye apper. Ja, hun har gjort det før. Ja, men det er ikke så veldig sånn. Jo, akkurat på samme måte. Men jeg vil kanskje særlig tenke på denne her, ja. Som er en dongel, altså Google Chromecast med Google TV, som kommer med en fjernkontroll, og som du kan rett og slett koble på TV-en din. Er TV-en smart, så blir den smartere. Er den ikke smart? Er det opp på her og like best til det her? Du kan få tilgang til masse innhold og mediekontent, TV-serier. Nei, det tror jeg spiller en liten rolle. Hun liker han jo bli kløtt på hacken. Mobiltelefoner har vi hatt mye av de siste årene. Der. Ja, opp på skinka. Jeg liker han. Sikkert lagt merke litt. Tar du bildet inn da? Ja, ja. Tar du ikke bildet, tar du filmen. Jeg har fått kanskje ønsket seg i hvert fall den nye iPhone 14 Pro, som dette er. Men igjen vil jeg kanskje si at det som var litt nytt og spennende i år, Marte, i Norge, var at Google sine mobiltelefoner, Pixel-serien, som vi ser på bildet her. Dette er Pixel Pro.